Klokka er 5:05. Flyet mitt går til Oslo klokka 7. Jeg er fortsatt hjemme. Det er altså på tide å komme seg til sola. Det blir bare en kort tur tilbake igjen i morgen. En av prosjektene jeg arbeider med går for å gå til Oslo, så sant er det nå bare med det. Siste reise med jobben før jeg går i permisjon. Møtet mitt i dag, det begynte klokka 9. Det er altså 5 minutter siden. Sånn det er det av og til når jeg skal til Oslo, så bare går ikke ting som planlagt. Så det ble litt forsinkelse, både flytoget var litt forsinket. Bussen som jeg tog på fra byen var sene, og masse trafikk. Den er over. Eller arbeidsdagen er over i hvert fall. Flyet kommer seg på hotellet. Lenge dag. Jeg har gjort regnestykket på feriedager. Jeg har 3 uker marsplassering og 2 uker ferie igjen fra i fjor, så det tar jeg med videre, så jeg skal ha litt ferie etter permisjonen er ferdig også. Nå, hotell.